Om jag säger lov så slår jag huvudet i instrumentet. Ja. Alltså jag slår där. Okej, men du, inte i ögat utan på. Nej, nej, jag bara runt där. Ja. Okej. Okay. Vi har lite mer ljus. Rock'n'roll! Rock'n'roll, rockfiskeboll! Yeah! Woo! Ja, vi får være nå. Skal vi til legevakter, eller jeg vet ikke om de har tilsvarende legevakt i Sverige, men det nærmeste vi kommer legevakter og sånn. Sykehus antageligvis. Ja. Hvis jeg er heldig, så får jeg tilsvarende lapper i svart, så jeg kan gå med kjørerøver. Kjørerøver-greier, det hadde vært veldig kult. Har du ikke, Fredrik? Du kan låne sånn med dødningshoder, hvis du har det. Ja, det har jeg sett. Det har, og jeg har kompetisjonseksamen på mandag, så det har vært veldig kult å stille med kjørerøver på det. Men i hvert fall, nå er vi på vei. Nå er din tur. Jo, nå er din tur. Lykke til. Tusen takk. Jeg vet egentlig ikke om dette er riktig sted å komme, men jeg har kuttet opp øyelokket mitt ganske godt. Ja. Så vi var oppe hos, for vi har akkurat spilt konsert på Papadelica. Og så snakket jeg med Røde Kors her som regnjord og sånn her, så sa de jeg skulle komme ned her. Hva skjer nå for noe? Nå har vi akkurat ventet i 10 minutter siden og fått tre leger til å komme og kikke på her, og de har funnet ut samlet en mening om at skaden er skjedd i øyeregionen. Så nå skal du til øyeavdelingen? Øyeavdelingen, yes. Ja. Det, jeg prøver å klekke ut det mitt som hvor mange leger skal til for å finne ut at det er noe skade i øyet. Men jeg vet ikke, det er jo tre, men jeg har ikke funnet på noe sånt. Det er på plass i sykesenga. Legen som skal sy er tilkalt, så hun har kjørt hjemmefra og er her innen en halvtime, har vi hørt. Hun slutter egentlig klokka 8. Er det ikke det, altså? Jo. Altså, nei. Nei. Nei, ja, etter alt, men hun kom innen en halvtime. Og nå begynner smertene å ta seg opp ganske intenst, merker jeg. Det er ikke bare veldig vondt, men det er skikkelig, skikkelig vondt. Det gjør vondt, ja. Synes du det er jævlig ekkelt? Jeg synes det er jævlig ekkelt med disse sykesengene, på grunn av at man ligger liksom så flatt nede. Ja, enig i det. Det er mye bedre hvis man kan ligge sånn, liksom. Så er det noe med farven på det der sengetøyet? Ja, og lukta, og det der papiret du lager her, som bare... Knitter og... Men det må jo kunne være å få litt vinkel på dette her. Nå kan jeg offisielt meddele at Edvard Wahlberg, vokalist og solist i Honningbane, for jeg fikk rett og slett ikke være å se på når han skulle sy. Så, sorry, jenter. Sånn var det. Filmer du? Skal bare si noe til kamera, mens han er inne og sur. Ja, ah, ok. Ok. Siden Edvard er inne og syr nå, og jeg ikke får lov å være med, så kan jeg jo benytte tida til å gi beskjed fra Edvard til Karoline på 17 i Moss. Edvard lurer veldig på hvordan det går med Thomas, og bidraget kommer i løpet av uka. Han lover. Hei. Vi fikk just beskjed av legen at Edvard, som syes der inne, der jeg ikke fikk lov å være med og filme,
Han skal jo opereres for sand i fikk. For det holdt ikke bare med børsting. Så det kan ta litt tid. Men det nok av puslespill. Noe som ikke alle vet om Edvard, men som jeg vet siden jeg kjenner han så godt, det at på ryggen så har han en tatovering av Ben-logoen til Linkin Park. Og den tog han på klassetur til Polen i 10. klasse. Han er faktisk så flau det at han har begynt på laserbehandling nå, som han er ferdig med i midten av juli. Det kan du jo kalle å gå på en smell. Edvard! Jeg lever, jeg er så glad. Jeg måtte se deg. Jeg lever. Hva er resultatet? Veldig bra. Hvor mange sting var det? 6 til sammen. 1006? 1006. 6000. Så bra. Det er bra. High five. Svenske leger, tommel opp. Kjempebra. Ja, jeg så det, eller merkte det.